Nei, jeg heter altså Kjølv Egeland. Jeg har vært med å skrive den rapporten. Jeg sammen med Torbjørn Graf Hugo og Gro Nystuen på Folkerettsinstituttet, som er et nokså nyopprettet forskningsinstitutt, forening. Og vi har altså skrevet denne rapporten, og vi har stilt tre spørsmål. Det er for det første, i hvilken grad det nye forbudet er kompatibelt eller ikke kompatibelt med gjeldende norsk politikk og gjeldende norske forpliktelser. Og så er det for det andre, hvilke konsekvenser tilslutning til forbudstraktaten vil kunne ha for Norge, og hvilke konsekvenser ikke tilslutning vil kunne ha for Norge. Og til slutt så har vi også sett litt på hvilke andre ting utover eller i stedet for støtte til forbudet Norge også kan gjøre for å støtte målet om en verden uten atomvåpen. Vi fikk en liten innføring her i både atomvåpenes humanitære konsekvenser og en del av de juridiske rammeverkene som har styrt atomvåpen frem til nå. Og det er vanskelig når vi snakker om atomvåpen å komme utenom ikke-spredningsavtalen fra 1968. Den avtalen skiller skarpt mellom det den definerer som atomvåpenstater og ikke-atomvåpenstater. Og ikke-atomvåpenstatene, det var alle de landene som ikke hadde testet et atomvåpen innen 1. januar 1967. Så bestemmer ikke-spredningsavtalen at alle de landene ikke får lov til å skaffe seg atomvåpen. Så sier den at alle land har en rett til å bruke atomteknologi til fredelige formål. Og til slutt så sier den også at alle partene til avtalen er forpliktet å forhandle om kjernefysisk nedrustning. Dette er en veldig viktig forpliktelse, og forhandlingen av forbudstraktaten er på mange måter et svar på denne forpliktelsen, et forsøk på å implementere denne nedrustningsforpliktelsen i NPT. Ikkespredningsavtalen fra 1968 var og er veldig viktig i å ha skapt en norm mot spredning av atomvåpen, en norm mot at nye land skaffer seg atomvåpen. Det den derimot ikke har fungert så godt med, er at den ikke har greid å delegitimere eller skape en norm mot atomvåpene til de landene som allerede hadde atomvåpen. Så det vi ser i dag og har sett i de siste tiårene, kanskje særlig etter den kalde krigens slutt, hvor det å fortsette å besitte atomvåpen ble et større, skal vi si, en utfordring, en moralsk utfordring å begrunne og legitimere, så har atomvåpenstatene, representanter for atomvåpenstatene, hevdet at ikke-spredningsavtalen, ettersom den skiller mellom atomvåpenstater og ikke-atomvåpenstater, gir atomvåpenstatene en slags evig juridisk positiv rett til å besitte atomvåpen. Så det er det vi ser i flere av disse politiske foraene i dag, at atomvåpenstatene bruker aktivt NPT til å legitimere fortsatt besittelse av atomvåpen. Og det er på mange måter her at den nye forbudstraktaten kommer inn. Det er mye av poenget med at den ble vedtatt, er å skape en reaksjon mot dette, en norm mot alle atomvåpen, uavhengig av hvem som besitter dem. Og det var jo få av de som støttet dette forbudet som trodde at noen av atomvåpenstatene skulle skrive under på dette forbudet med en gang. Det var på en måte ikke poenget heller. Poenget var at man må knesette en norm som et fundament for arbeid fremover. Fordi dersom atomvåpen fortsatt skal ses på som status- og prestigesymboler, så vil nedrustningsarbeidet være veldig vanskelig. Det er riktig nok sånn at antall atomvåpen i verden har blitt dramatisk redusert siden 1980-tallet. Men på den andre siden så er det ikke bare antallet atomstridshoder i verden som er viktig. Det er også viktig å se på antall atomvåpenstater. Det har gått opp. Det er også viktig å se på sprengkraften i stridshodene. Det har gått opp. Og man kan også si at om det er 70 000 atomvåpen i verden, eller 30 000, eller 10 000, det er ikke så viktig.
Fordi det bare kanskje 1000 som skal til for å true menneskehetens sivilisasjon slik den eksisterer i dag. Teorien om en atomvinter kom på 1980-tallet, da forskere fant ut at dersom det var en atomkrig, ville så mye sot og støv kastes opp i atmosfæren og troposfæren, at så mye sollys vil blokkeres fra å treffe jordoverflaten, at temperaturen her på jorda blir dramatisk redusert, med selvfølgelig enorme konsekvenser for jordbruk og matproduksjon. Disse teoriene ble i noen grad latterliggjort og avskrevet på 80-tallet, men har av moderne klimamodeller blitt vist at de var delvis underdrevet. Det skal omtrent 100 atomvåpen til av Hiroshima-størrelsen, som er et ganske lite atomvåpen etter dagens målestokk, for å dramatisk påvirke det globale klimaet. Og ifølge en modell vil det kunne true matsikkerheten til 2 milliarder mennesker med 100 atomvåpen. Og det er altså 14.500 i dag. Så det er altså her forbudstraktaten kommer inn som et forsøk på å skape en norm, og vi har jo allerede blitt litt spoilet fordi vi har fått konklusjonen allerede fra Mari. Det er at, sånn som vi vurderer det, så er det omtrent ingenting i Norges eksisterende forpliktelser og politikk som gjør det vanskelig eller umulig å slutte seg til forbudet. Det er forbudstraktaten, den pålegger eventuelle atomvåpenstater som slutter seg til å ruste ned, verifiserbart, og den pålegger også verifiseringsforpliktelser for ikke-atomvåpenstater, slik at de kan demonstrere at de ikke bruker sine atomanlegg til militære formål. Men kjernen i traktaten, den normative kjernen, den er i artikkel 1 her, og det er den som sier alt som er ulovlig. Og her har man kastet inn omtrent alle verb man kunne finne på for å gjøre det helt klart at det er ulovlig å gjøre alt man kan tenkes å gjøre med atomvåpen. Det er ingenting av det er greit. For Norges del, så altså her så ser vi i A at utvikling er forbudt, testing, produksjon, anskaffelse, overflytting er forbudt, stasjonering er forbudt. Det som er aller viktigst for Norge, og etter vårt syn det eneste Norge strider mot i dag, finner vi i punkt E. Det er punktet om at det er ulovlig å støtte og oppfordre til aktiviteter som strider med avtalen. Altså det er ulovlig å oppfordre andre land til å utføre handlinger som strider med avtalens forbud. Og sånn som vi leser det, så er det et par ting Norge gjør og har gjort som strider med denne forpliktelsen, og det er særlig det at Norge har betingelsesløst vært med på å vedta språk i NATO-dokumenter som tar til orde for fortsatt atomavskrekking og mulig bruk av atomvåpen. Og sånn som vi leser det, så utgjør det en form for oppfordring, encouragement, til fortsatt besittelse og mulig bruk av atomvåpen av atomvåpenstatene. Kan vi gå til neste? Jeg har bare tatt med et eksempel fra NATOs nåværende strategiske konsept, paragraf 17 og 18, hvor vi finner den typen språk, og som Norge har vært med på å vedta, og ikke tatt avstand fra. For det er viktig her å vite at NATO-land er ikke under noen forpliktelse til å godta alt som står i NATO-dokumenter. Det er en lang tradisjon i NATO til å ta såkalte fotnoter og si at man ikke er enig i bestemte deler av dokumenter. På en måte ta en dissens, men å la de andre partene i NATO vedta dokumenter likevel. Så dersom Norge skulle slutte seg til forbudet, så ville forbudet på en måte legge seg inn over disse politiske forpliktelsene eller politiske dokumentene. Det er jo sånn at det er ingenting i NATOs juridiske fundament, Atlanterhavspakten, som tilsier at Norge ikke skulle kunne slutte seg til dette. Så dersom Norge ratifiserer avtalen, ville dette
snike seg inn over disse politiske forpliktelsene og signalisere at vi tar nettopp dissens fra dette. Men det ville også forplikte Norge til å i fremtiden, når nye strategiske konsepter og andre dokumenter skal vedtas, at vi da måtte enten blokkere vedtakelse av den type dokumenter, noe Danmark gjorde på grunn av atomvåpen i 1950 og 1952, eller vi måtte ta såkalte fotnoter og si at vi er uenige i bestemte setninger i dokumentet. Da tror jeg jeg skal overlate resten til Torbjørn, som skal snakke litt om de mulige politiske konsekvensene av tilslutningen.